Land Rover på siden her. Dytter på. Pressa på strak. Fire ball. Punchen opp igjen. To, tre, fire. Og så går det enkelt raskt, men det er rolig, så går det så viktig at du må skritt. Tror du dere selv? Stor tapp. Bomba. Høyre hånd med dytter på. Venstre hånd opp. Og så tar dere fire ganger ikke. En, to, tre, fire. La oss få dere jakke på. Åpne opp. Boom. Rett opp jakka. Samme fire ganger med hodet. En, to, tre, fire. Kvitte på. Boom. Og så hodet igjen. En, to, tre, fire.